Da har vi kommet til oppgave 4.6b, og vi skal fremdeles finne den deriverte av disse funksjonene her. Litt annerledes funksjoner denne gangen her. Vi prøver da å variere disse oppgavene. Så la oss se på oppgave 1 her først. Så her ser vi at vi har en brøkk, og det er nærliggende å kunne løse denne oppgaven her ved hjelp av formelen for derivasjon av en funksjon, som er da en brøkk av to andre funksjoner. Og vi husker at den formelen er ganske komplisert. Vi har da u av x delt på v av x, og så skal vi da derivere den. Og så er det da u derivert ganger v minus v derivert ganger u deler på v i annen. Og med det greia her så blir det veldig komplisert. Så hvis vi kommer hjem, vi kommer i land med den strategien og bruker da formelen for derivert av en brøkk, men kanskje vi kan gjøre det på en enklere måte her. Det som er kluet her, er at nevneren her har kun 2x i tredje i seg. Du har ikke noe ekstra sum her under her, og det gjør i prinsippet at jeg kan ta den 2x i tredje her og dele på hvert element. Jeg kan da løse opp brøkken og dele på hvert element, og da får jeg en forenkling av funksjonen som vi der kan bruke hovedformelen for derivasjon. Så det jeg gjør er at jeg tar f av x og skriver om den nå på formen. Kan jeg skrive opp først hvordan det ser ut. 2x i tredje pluss 3 deler på 2x i tredje. Nå skriver jeg opp som 3 brøkker. Så x i fjerde deler på 2x i tredje minus 2x i tredje deler på 2x i tredje pluss 3 2x i tredje. Sånn. Så vi splitter opp den brøkken her i de respektive ledda. Det som vi kan gjøre nå er å for enkelt forkorte her. Så x i fjerde delt på x i tredje, det er bare x, så får jeg en halv x. Ikke sant? For vi får en halv fra totallet her, så sitter jeg igjen med en x i teller. Her er det 2x i tredje, delt på 2x i tredje, det er bare 1, altså minus 1 der. Pluss 3 halve da. Og nå har jeg x i tredje nede i nevneren, men her kan jeg da bruke kjelleromskriving, og så skriver jeg direkte bare x i minus tredje. Nettopp for å få den på formen til hovedformelen. Den deriverte er da rett fram. Df dx er da lik d dx av disse ledda her. D dx av 1 pluss d dx av 3 halve x i minus tredje, sånn. Kan jeg derivere de respektive uttrykkene ganske kjapt. En halv x, da bare stryker jeg x'en, så sitter jeg igjen med en halv. Den deriverte av 1 er 0. Og den deriverte av dette her blir jo da 3 halve ganger minus 3, som er da minus. Minus 3 ganger 3 blir 9 halve her da. X i minus 3 minus 1, som er minus 4. Og dermed så får vi en halv minus 9 halve x i minus fjerde. Ok. Så hadde vi gått for den litt tyngre varianten, hvor vi hadde da gått for formelen for et kvotient her, så hadde, vil dere se at beregningen her blir mye, mye mer komplisert. Så dette her er en effektiv måte å løse den oppgaven på. Oppgave 2 her er litt mer komplisert natur. Vi ser at vi har tredje kvadratrota av noe som er et uttrykk inni kvadratrota. Og her kan vi egentlig ikke bruke så mye annet enn
at å betrakte det som inni kvadratrota som en kjerne. Men jeg synes ikke kjernen er spesielt fin her. Hvis vi skal da derivere kjernen her, som vi vet jo at da skal vi derivere ytre og indre funksjon, altså kjernen, så ser jeg at kjernen er da produktet x pluss 1 ganger x minus 1. Da må jeg igjen bruke produktregelen. Først bruke kjerneregelen, deretter bruke produktregelen. Det blir lett rot av. Kanskje jeg kan forenkle den funksjonen her litt, før jeg bruker kjerneregelen. Og det er det jeg har lyst til å gjøre her. Jeg har lyst til å gange disse her to sammen med hverandre først, slik at jeg slipper å bruke produktregelen inni kvadratrotet her. Så vi begynner her. Oppgave 3. Vi kan da skrive f av x på følgende form. 3 kvadratrotet av, og så ganger de her to med hverandre, men han gjenkjenner jo dette mønstret her. X pluss 1 ganger x minus 1, det er jo nettopp konjugatsetninga, så vi har gjort det enkelt for dere. Da kan vi skrive opp den umiddelbart, det er x i annen minus 1. Vel, men nå kan jeg bruke kjerneformelen her, trenger ikke ha den så lang en gang, kan jeg da skrive den som, og nå kan jeg skrive den her som en potens, så jeg kan skrive x i annen minus 1 opphøyd i 1 tredjedel, for det er jo da tredje kvadratrotet av uttrykket inni kvadratrotet. Og nå vil jeg anse det som er inni parentesen her som en kjerne. Og da kan jeg da kalle den kjernen for U. Så jeg skriver bare U i 1 tredjedel, hvor U er lik det som er inni parentesen, x i annen minus 1, og da vet du at G, det er da U i 1 tredjedel. Og da er det jeg har i det jeg trenger for å bruke kjerneregelen her til å derivere funksjon. Så den deriverte df dx er da lik dg du ganger du dx. Og nå kan jeg da sette inn for g og u her, så får vi d du av u i 1 tredjedel gange d dx, så setter jeg inn for u som er da x i annen minus 1. Når jeg nå gjennomfører denne derivasjonen, så er det å bruke hovedformel. Så da får jeg 1 tredjedel gange 1, det er 1 tredjedel, u 1 tredjedel minus 1, som er det samme som minus 3 tredjedeler. Gange 2 ganger 1, 2x. 2 minus 1, det blir 2x. Minus 0. Husk at det er derivert av minus 1, det er 0. Og dermed så får vi 1 tredjedel. Minus 1 tredjedel, minus 3 tredjedeler er minus 2 tredjedeler. Så da får du u i minus 2 tredjedeler ganger 2x. Sånn. Kan da sette inn for u, som er da x i annen minus 1, så får jeg 2 delt på 3. Skriv x først, bare bytter rekkefølgen, og så tar jeg u. Men u er x i annen minus 1 oppi minus 2 tredjedeler. Nå vil jeg se hva slags form jeg har oppgaver på, og jeg har oppgitt som kvadratrot. Da må jeg også oppgi svaret i form av en kvadratrot. Så da får vi fortsatt. Da det er lik 2 tredjedel x minus, det betyr 1 dele på, tredje kvadratrota av x i annen minus 1 opphøyd i annen. På grunn av den opphøyd i annen der. Der har vi uttrykket vårt. Deretter så har vi to enkle oppgaver til dere, bare for å lette litt på trykket. Dette var oppgave 2 forresten. Her kommer oppgave 3. Den deriverte av en konstant. Hva er det? Ja, vi lurer vel ingen. Df
dx er da lik dx av 3, som er 0. Oppgave 4 er heller ikke spesielt mye vanskeligere. Den deriverte av 1 over x, ja, her kan vi sette x opphøyd i minus 1 og derivere den, men vet dere hva? Den der husker jeg. Den der funksjonen der er oppgitt i en, som en regel, som en setning i kompendiumet, og når det er oppgitt som en setning, så er det egentlig faktisk meningen at dere skal huske det. Så den her, df dx er lik d dx av 1 over x, det er lik minus 1 over x i annen. Hvorfor det? Jeg husker det. Jeg vet det. Jeg kan alltid gjennomføre det ved å bruke kjelleromskriving, hovedformel, men jeg sparer meg litt tid og bare ved å huske den der. Den er veldig vanlig. Så det var meningen bak den.